høyre 30, krøn 4, høyre minus 30, liten krøn omgående 3, høyre pluss, 3 høyre pluss, 3 venstre minus 30, 5 venstre, 5 høyre over liten krøn, 60, kort 5 høyre over krøn, 60, liten krøn, omgående, nei, 3 høyre pluss her. Varning, ja det det, vet du. 2 venstre minus, 2 høyre 30, 3 venstre 30, 2 høyre pluss, 2 venstre lang, varning, 2 venstre minus, 2 venstre minus, 3 venstre minus over krøn. Det trekant. Her det 3 venstre over krøn, 4 høyre, 3 venstre til varning, krøn 30, 1 høyre minus, 1 høyre minus, 3 venstre, 3 høyre over bro, her kommer det bru etter den her, i en treere, 2 høyre halvlang, 2 høyre Joakim, ja. Så har du en 2 venstre over krøn. To venstre? Ja, her ja. Da gjerne gjenta den når den kommer så langt etter. Ja. Ja. Varning, bom, omgående 1 venstre halvlang. 3 venstre. 4 høyre. 3 venstre. Varning, varning, 1 venstre i veidelet. En venstre. Dæven da. Fire venstre. Fire venstre. Tre venstre pluss. Varning, varning, varning. En høyre i veidelet. Tre venstre pluss. En høyre minus. En høyre minus etter denne. Ja. Kort. Kort fire venstre over liten krøn. 30. Tre venstre pluss 100. Fire venstre 80. Så har du en to venstre. To venstre på toppen her. Og så det varning, varning. Fem høyre åpner og nyper to over krøn. Fem høyre åpner. Den her nyper to over krøn. Krøn 50. Hold venstre over krøn. Omgående to høyre. To venstre. Oi! To venstre pluss over krøn. Krøn 50 høyre. Tre venstre åpner og nyper fire minus. Den har nyper fire minus igjen. Så det en tre høyre minus. Fire venstre. Og så holder du høyre over krøn. 30, og så det en 2 venstre pluss. 4 høyre, nyper 2. Denne nyper 2, og så kommer det 1 venstre. 1 venstre etter denne. Krøn 50, og så det en 2 høyre minus. 30. 2 høyre her, så du en 3 høyre. Krøn 4 venstre. 30. 3 venstre halvlang over 2 krøn. 30. Varning, varning. Kort 3 venstre med krøn omgående 1 høyre. Nyper 2 over krøn omgående 2 venstre åpner. Denne her det bare å roe ned på, for det ener og toer om en annen. Det en 2 venstre. Så får du en 2 venstre, kort 4 venstre. 1 høyre. Oi. 2 venstre minus over krøn, åpner og nyper 2. Denne nyper 2. 5 høyre 80. 5 venstre over liten krøn, nyper 3 over krøn. 30, nei 60. 5 venstre, 3 høyre minus 80.
60. 6 høyre over krøn. Nyper 4 minus over krøn. 60. 2 høyre. Åpner nyper 3. Dette en toer. Kort 3 venstre. 3 høyre minus over krøn. 30. Varning. 2 venstre over krøn. Halland. Nyper over krøn. Denne nyper. Krøn 30, 3 høyre. 4 venstre over krøn. 2 høyre halvlang. Fire.
krone, 5 venstre, 30. 4 høyre pluss, kort 5 venstre, 30. Varning, krøn 5 venstre, nyper 2 pluss over krøn. Åpner nyper 2. Åpner nyper 2. 3 høyre over krøn, 30. 4 høyre minus over krøn, langt 2 venstre. 2 venstre. Krøn, kort høyre pluss. 4 høyre pluss, krøn 3 venstre, 5 høyre, hold venstre over krøn, 30, 5 høyre minus, varning, hold venstre, stort hopp, 30, kort 2 venstre, her stort hopp, 2 venstre, omgående 1 høyre, unnskyld, den var litt sen. Det gikk bra, vi hadde ikke så fart. 2 høyre minus, rone, rone, rone. Hvorfor de alle kjører fra hele tiden? Jeg skjønner ikke hvorfor de roene her. Nei, det står noe ordentlig ned, ut der, tenker jeg. Brems. Åja, blokkering også, ja. Åja. 12.26, da får vi en egen tid. Ja, hvis det blir stå så lenge, så. Ja. Oi, der kom det en bil. Å, dæven. Må jo roe ned når noen står og sier roe ned, da. Der. Nå ser jeg på den døra. Oi. Ja. Hvor vi? Vi på 3 venstre over krøn. Lang krøn i veidele. 50. Oi, jævlig. Det her var glatt, Agit. Jeg dro hansken. Ikke gjør det, ja. 2 høyre pluss. Drit i den nå. Ja, jeg fikk den på meg. 50, 2 venstre etter den her. 2 høyre halvlang, 30. 2 høyre halvlang. 4 venstre, nype 3 minus. Varning, 1 venstre. 1 venstre etter venstresvingen her. Ja. 1 venstre, og så får du en 2 høyre. Her det også trekant. Ja. Oi, det transett. 2 høyre minus. 2 venstre åpner etter denne. 2 venstre åpner. 6 høyre. 5 venstre minus 30. 2 høyre. Opps, opps. 2 høyre pluss. 4 venstre halvlang etterfylt av 2 høyre. 6 venstre. 120. Kort 4 høyre over krøn, 50. 3 høyre, 30. 3 høyre, kort 5 venstre, 50. Oi. Kort 5 venstre, 50. 5 venstre, 3 venstre. 3 venstre her, 3 høyre, 50. 2 krøn, 100, kort, 4 høyre pluss, 2 venstre, halvlang. Kommer den 2 venstre, halvlang, 50, 3 høyre, 60, 5 høyre minus, 4 venstre, 60, 4 venstre minus, 3 høyre minus, 30. 6 venstre, 50. 2. Ja. Å, den skulle komme mye tidligere. Hæ?
Nei, men det ikke den. Her to venstre. Jeg var langt foran da. Ja. Fem venstre, 30, to høyre, 100. To høyre. Å, nå går vi. Det to. Oi, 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 så kjører vi igjen. Ja, jeg var fint. Det var en tor, det. Ja, havna vi utenfor sporet. Krøn, 30, to venstre pluss, to venstre her. 30, fem venstre, fem høyre.